Jeg heter Sondre, og jeg født i 1997. Jeg heter Stig, og jeg født i 1997. Jeg heter Julian, og født i 1997. Jeg heter Stian, og født i 1997. Jeg heter Martin, og jeg født i 1996. Jeg heter Rasmus, og født i 1996. Viking har lært meg at det ikke bare på banen må være gode. I Viking så er de veldig flinke til å ta imot de yngre. Vi skal gjøre oss fortjent for spillere. Det er masse respekt til Viking, og mye vinnervilje. Det er viktig at de unge får utvikle seg i et godt miljø. Viking er en klubb med ambisjoner, og det har jeg også. Disse guttene her kan bli fremtidens vikingspillere. Gutter, jeg har kjempetro på dere. Dette kommer til å bli veldig bra. Fortid og fremtid, viking for alltid.